fengende toner, ikke sant? Det er en melodi leker bare ikke kan motstå. De er i en dyp transetilstand. Der har vi skurken bak den hemmelige serenaden. Busemannen i helt egen person, bedre kjent som leketyven. Ja, den kjeltringen tok leker fra alle overalt. Hele verden rustet seg mot ham. Ja, denne leketyven hadde nesten ødelagt julen for alle. Og hadde det ikke vært for julebyens yndlingsreinsdyrsønn, hvem vet hva som ville... Ja, du tror vel ikke Rudolfs historie sluttet den tåkete julekvelden, vel? Som vi sier på Nordpolen, det var bare toppen av isfjellet. Ops, glemte nesten å introdusere meg. Jeg heter Kalle Snømann, stjernereporter fra julebyen Tidene. Nordpolens mest selgende avis. Nordpolens eneste avis. Ja, jeg har nese for nyheter. Er den ikke fin? Populær på grillfester også. Men her omkring kan ingen nese sammenlignes med Rudolfs. Faktisk så er det undertegnende som fikk sikret historien om hvordan Rudolf og vennene hans vant over den fæle gamle leketyven og reddet julen for oss alle. Det var ikke så lenge siden. Det hele startet i juleopptoget. Og en, og to, og tre! Vi har daske og danse og skøye og barsken. Even og Amor og Øyvind og Torstein. Husker du så hvem? Hvilket reinsdyr som er din venn? Rudolf er rød på nesen, og når det er vind og sno, blir han så kald på nesen, så den lyser som en glo. Reinflokken ertet Rudolf, sa han var et snodig dyr. Hold deg på avstand, Rudolf, husk at dette kan ta fyr. Men en vakker julekveld kom nissefar og sa: Rudolf, du er rein for to, for din nese lyser jo. Og fra den dagen, Rudolf, julenissesleden drar. Rudolf er rød på nesen, viser vei for nissefar.
Rudolf, vil du ha den ære? Med glede, nissefar. Jeg skal si det, det var liv i kåken. Stemningen sto i taket med minglende alver og feststemte reinsdyr. Litt av en fest! Snøball. Første slott til venstre. Vel, faktisk det eneste slottet til venstre. Hva med litt flytrening i morgen, Beate? Mener du det? Du har det vel ikke for travelt da, med å være så populær og sånn? Ja, man må jo vise seg flyvedyktig. Du er jammen populær, Rudolf.
Mest berømte, han er en legende. Alle sammen, en skål for vår kjære, staute og trofaste venn, Rudolf. Og Rudolf! Hurra! Fiber og flefi! Jeg har bare en ting å si deg, Bromle. Gebiss! Tale! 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 Jeg kom igjen nå! Her klarer du! Hei, folkens! Takk! Å være berømt er fint og sånn, men faktisk har jeg ikke gjort meg fortjent til det. Beskjeden er nå! Jeg ville egentlig bare... Puss nesa, Rudolf! Være... Ja! Ikke sant? Ja. Kom igjen nå! Disco-kula! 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 Bare en attraksjon på dette stedet. Alvin Herman, tannlege. Til tjeneste. Kong Ørneving har fått kongelig tannpine. Kan du komme til de ødelagte lekers øy? På timen. Har du bruk for en assistent, Herman? Ja, min venn. Hva nå, Herman? Se her, tannbilens egenskaper. Mitt dentalmobile tilleggsutstyr. Og så reiste våre venner av gårde til øya med de vrakede lekene for å hjelpe den plagede kong Ørnevinge med tennene hans. Du stirrer? Unnskyld, men jeg prøver bare å finne ut... Hvorfor jeg er en mislykket leke? Den fryktelige sannheten. Jeg er høydeskrekk. Er det ikke tragisk? Rudolf og jeg har faktisk vært mislykket, vi også. Nå tuller du fælt. Bare at jeg fortsatt er mislykket. Men du er jo en kjendis. Hva så? Jeg skulle gitt hva som helst for en normal nese. Stakkars deg. Så tragisk. Opp med haka og hold ryggen rak. Møt verden med et smil. For selv om du er litt grann snodig, er du den du er. Opp med nesa, hold geviret høyt. Nytt verden som du ser. For selv om du er litt grann merkelig, ja, har du alltid meg. Er bare litt grann, ja, bare en smule. Vi skiller oss helt ut. Uff, jeg passer ikke inn. Jo, jeg liker nesen din. Da må du jammen være blind. Nei, dette her er bare tull, for å se på deg. Ja, hva med meg? Den nesa gjør deg god som gull. Nei. Opp med haka og hold ryggen rak. Møt verden med et smil. For selv om vi begge er rare, så får vi la sorgene fare. For ellers så går vi bare. Bare fare. Rare. Det går bra. En tann er ikke noe å ha. Jo da, det er kjempebra. Har et godt humør. Selv om jeg er trist og lei, fikser vi det i en fei. Du og jeg med en kjempekul. For regn og alver lager jul. Men er det sant? Ja, det er sant, for se på alt vi gjør iblant. Virkelig? Hold hodet løftet og hold ryggen rak. Med nesa høyt i sky. Du må ikke føle deg liten, for selv om du føler deg sliten. Vi tilhører begge eliten. Eliten. Ei sliten. Ei liten. Aldri sagt noe om nesa di, har jeg vel? Akkurat som jeg heller ikke sa noe da du sa du ville bli tannlege. Nettopp. Så hvem bryr seg om hva andre sier?
Vi er dem vi er, ikke sant? Ja, vi er vel det. Så er vi frem i ødelagte lekers øy. Kom frem alle sammen, vi er gjester. Det er en mus sier mjau, og en katt sier voff. Og nå dragen ikke fyr, fordi den er en loff. Ikke bry deg om denne støy på de ødelagte lekers øy. Åh, de ødelagte lekers øy. Øy. Når et troll i en eske ikke er noe troll, og sprettballen bare spretter mot en knoll, så puster ned på ditt tøy på de ødelagte lekers øy. Åh, de ødelagte lekers øy. Sammen her, vi blir perfekte. Det kan du selv ikke dere engang fornekte. Er det noen som liker meg? Kikken ser jo snart ingenting. Og den svimle trimle snurrer bassen hakket sving. I dag er det bare gøy på de ødelagte lekers øy. Åh, de ødelagte lekers øy. Øy, øy, øy. Her på de ødelagte lekers øy. Øy, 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 øy. Se en sparegris som ikke har noe mynten kast. Og rist på henne mynten ned, de sitter fast. Ingen penger som lager støy på de ødelagte lekers øy. Snøkrystallet er jo aldri like. Som en ødelagt leke er jo unike. Slipp halv min! Her er tog som ikke følger spor. Og en bomberang som er kondor. En skrangle helt uten støy på de ødelagte lekers øy. Åh, de ødelagte lekers øy. Åh, de ødelagte lekers øy. Øy, øy, øy. Her på de ødelagte lekers øy. Øy, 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 øy. Det var hyggelig å møte dere. Jeg skulle ønske det ikke var så mange av dere. Hallo? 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 Åh, ingen hjemme. Telefonen som ingen svarer. Og jeg er Kari Sparegris. Bare at de glemte å utstyre meg med en sprekk. Hører du det? Ingenting. Jeg er helt tom inni. Jeg trenger noen mynter. Og du tror du har problemer? Jeg er bumerangen som ikke kommer tilbake! Er det ikke tragisk? Hans Majestet, Kong Ørnevinge! Åh, smertene! Smertene! Denne vei, deres majestet! Så, la oss kikke litt på de perlehvite... hoggtennene, skal vi? Så. Ingenting å frykte, deres majestet. Jeg er en fagmann. Gap opp, takk. Mer. Mer. Oi, oi. Gjør det vondt? Og det? Hva med... Er det et ja eller nei? Bare ikke si at jeg må ha en rotfylling. Du må ha en rotfylling. Jeg sa jo at du ikke måtte si det. Ta det rolig, konge. Dette gjør ikke vondt i det hele tatt. Mamma. Kan ikke være for forsiktig med leketyven løs. Si fra ved minste tegn på uro, gutter. Så
Så fort julenissen og alven og reinsdyrene hans lå og sov søtt, skjedde det utenkelige. Ser ut til å bli dårlig vær. Kanskje vi skulle dra tilbake? Jeg vil helst ikke gå glipp av møtet med Beate. Den jenta har jammen gjort deg forelsket, eller hva? Hvem har sagt det? Det vet da alle i hele julebyen. Juli? Har dere ikke sagt det til hverandre? Ja, ikke med så mange ord. Sist jeg talte, var det bare tre. Jeg har prøvd her, mann, men det er så vanskelig. Jeg vet hva du mener. Det var under diplomutdelingen på Alvenes tannlegehøyskole. Gratulerer så mye, Herman. Forelska i tannfeen? Tennenes er perfekt. Så skjedde det. Nordpolen frigjorde sine frykteligste krefter. Det var den type storm som svelger hele skip. Og Rudolf og Herman havnet midt inn i den stormen. Bare kom oss vekk fra stormen. Velkommen til de utstøttes øy. Ingen adgang, kjære. Kjære? Stopp! Hvem er dere? Dere er ikke leker. Forsvinn, inntrengere! Ja, men vi er skipbrune. Vi trenger bare å komme til et varmt og tørt sted. Ja. Følg meg! Thank you.
Dronning Camilla vil avgjøre deres skjebne. Skjebne? Hennes Majestet, den glamorøse og fabelaktige dronning Camilla! Hallo, mine kjære. Hei. Ja, hallo, ja. Nok snikksnakk! Hva gjør dere på de utstøttes øy? Jo, altså, vi forliste oss. Lein, lein, lein! Bare fordi Camilla er vakker, betyr ikke at hun ikke kan slå fra seg, kjære. Dere kommer for å stjele Camillas fabelaktige leker. Tilstå. Vi? Ja, men altså... Stille! Før jeg slenger dere i kasjotten fortere enn svint. Vakter, kast dem i fangehullet for 300. Men han er tannlege. Og han er et verdenskjent julesymbol. Ta dem, gutter! Pass dere, gutter! Han har en tannbørste! Og jeg kan bruke den også! Gå vekk! Gutter, se nese! Hans lyser jo! Åh! Det er reinstyret, Rudolf! Oi, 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 oi! Jeg har jo sett på maken til verden, da! Kjære, du ser ganske fabelaktig ut. Beklager all den hurlebeien, kjære. Vi trodde dere var leketyven. Vi? Leketyven? Men la oss ikke dvele ved fortiden, reinsdyr. Det er uattraktivt. Velkommen til mitt fabelaktige slott, kjære. Når leker blir gamle og ødelagt, og ellers ville blitt utstøtt, tar dronning Camilla de hit til de utstøttes øy for hvile, avslappning og foryngelse. Kom, kjære, så skal jeg gi dere en 5-kroners tur. Ja. Å, kjære, gi meg deres slitte leker. Deres slitte leker, leker som vil puste fritt. Hei, sveis, gi meg noen dukker. Hei, sveis, gi dem til meg. Hei, sveis, dette blir sukker. Jeg kan fikse dem, ja, i en fei. Hei, sveis, jeg trenger syke. Doktor, se, jeg gjør meg igjen. Jeg tar hare og myke. Ja, her blir du frisk, min venn. Fordi alle ting er nydelig. Nydelig. Hallen her og alt er bare nydelig. Nydelig. Alle ting og alle er så nydelig. Nydelig. Så nydelig. Nydelig. Jeg gjør dem nydelig. Vi tar litt plastikk her og tar en stopping der. Noen helt unike kunstige blonde hår. Vi tar noen pudder her, noen nye bukser der. Og snart så er du populær. Come on. Hei, sveis. Om du blir kastet, kom hit, så blir du ny. Mitt lim, det har jo fasthet. Nå blir du helt topp i kveld. En liten lakkflekk her, en liten gullknapp der. Et lite klipp, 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 så blir du ei vulgær. En ekstra fargeklatt som gir deg charm og stil. Jeg gjør klar din sav og fer er det en pip, pip på nytt. Tøff, tøff, tom. Ja, vi er en pip til tøff. Vi gir over den nye. Vi kan fikse alt, vi gjør det hver en dag. Så kom man. Gutter. Og alle ting er nydelig. Nydelig. Så nydelig. Nydelig. Jeg gjør dem nydelig. Hei, sveis, dette er festen. Kjenn på rytmen 1, 2, 3. Jeg er kun en lege som nesten gjør dere nydelig som meg. Gjør dere nydelig. Slik som meg. Yeah. Du verden, for et flott sted de har her, Deres Majestet. Det er nydelig.
eneste problem er hva jeg skal gjøre med alle de lekene etter at Camilla har gjort dem så fabelaktig nydelige. Kanskje julenissen kan finne et hjem til dem? Ja, sånn som han gjør for kong Ørnevinge. Gjør du dette for meg, skal jeg gjøre noe for deg. Hva er deres største ønsker, kjære? Jo, han vil ha en normal nese. Og han vil ha et stevnemøte med tannfeen. Nese, ja. Ikke noe problem. Mener du at du kan gi meg en normal nese? Tuller du, Susebass? Ingen kjenner neser som dronning Camilla. Før, etter. Er det ikke flott? Det er nesen jeg alltid har drømt om. Selvfølgelig, kjære. Bare si ordet, og den er din fortere enn svint. Ja! Ta bukken til operasjonsrom nummer 2. Du er klar over at neseoperasjonen er permanent. Nesen din vil aldri skinne igjen. Jeg har ventet hele livet på denne sjansen, Herman. Men hva hvis det er en tåkete julekveld? Har ikke julenissen råd til frontlykter? Tenk hvis Beate ikke liker den nye nesen, da. Kanskje jeg trenger litt tid til å tenke over det. Ta den tiden du trenger, Susebass. Rudolf lovte å fortelle julenissen alt om de utstøttes øy. Og da morgen kom, hadde Camilla Stab gjort tannbilen bedre enn ny. Men på vei tilbake til julebyen tenkte Rudolf på hvordan en mindre skinnende nese kunne forandre livet hans til det bedre. Og vet du hva? Han rakk hjem akkurat tidsnok til møte med Beate. Husk, øk farten, og så kast deg i vinden. Klar, ferdig, gå! Treiging. Jeg fikk sola i øynene. Det er ikke morsomt. En gang til. Nå har jeg jo varmet opp, så hvorfor ikke? Kom igjen nå, du må tro på deg selv. Og jeg som så gjerne vil imponere deg. Imponere meg? Jeg er så vanlig, og du er så berømt. Jeg blir ikke så berømt etter at jeg har fikset nesen min. Da blir jeg normal, som alle andre. Men Rudolf? Og så kan jeg endelig passe inn, og vi kan bli lykkelige og... Jeg elsker nesa di, og alt det andre også. Gjør du? Mhm. Du vet hva jeg føler, ikke sant? Gjør jeg? Jeg mener, det vet jo alle i hele julebyen. Det er jo soleklart. Si det likevel. Altså... Er det sant? Han elsker meg! Reinsdyret Rudolf elsker meg! Beate! Du flyr! Du kan det jo, Beate! Du gjorde det! Det er best dere to kommer til slottet. Noe i veien, Even? I veien? Det skal jeg hilse oss i. Julenissens lager er robbet.
Nei, hva skal vi gjøre? Ja, hva skal vi gjøre for noe? Jeg skulle ha bevoktet lekene selv. Har du forslag? Så, far, du må ikke bebreide deg selv. Han tok hver eneste leke vi har laget. Og til og med lekene som bevoktet lekene. Så får vi lage nye leker. Vi kan ikke gjøre ett års arbeid på 3 dager. Vi har bare ikke nok tid. Jeg er redd for at det blir en lekeløs jul i år. Bare hvis vi gir opp. Rudolf har en plan, ikke sant? Sant. Hva er planen din? Jo, hva hvis vi fanger leketyven og får tilbake leken i tide før jul? Du store min, hvordan kan vi fakke en sånn sleipslingel? Nei, men noen må da ha sett noe i går kveld. Jeg. Hva så du for noe, Frank? Jeg var sent oppe og leste i natt, og så så jeg, ja... Det så ut som en gigantisk flygende egg. Jeg trodde det var innbildning. Egg? Jeg tror Frank så et luftskip. Du store isberget! Var det sånn han stakk av med lekene våre? Du far, hva med å se etter spor? Til åstedet! Deg igjen! Faktisk har jeg blitt tannlege nå. Tannlege Renkesmed, din unnasluntrer! Du lot det være en alf og lite i staben min! Det er best du er snill. Før eller senere kan du trenge en tannlege, og jeg er den eneste her. Jeg vil ikke la deg røre tennene mine med en staur en gang, din tanngærning! Jeg fant noe. Men det er da bare bamsestopping! Ja, bamsefyll er du. Men vi sluttet å bruke det for lenge siden. Fotspor! Det var da merkelig. Og så delte julenissen alle reinsdyr, alver og skogtroll inn i letemannskap. Oppdraget var å finne leketyven før jul. Men de hadde ikke mye tid på seg. Kartnålene viser åstedene for leketyvens herjinger. Han er jammen med bereist, er han ikke? Her har han ikke vært, eller her. De utstøttes øy, og de ødelagte lekers øy. Nedlagt virksomhet. Hva har skjedd? Det er ikke så mye som en sukkerbit igjen i den utgamle sukkertøysgruva. Det er jo brumlet av tempen fullstendig. Hva med å hjelpe oss å fange leketyven? Det blir ingen leke til jul hvis vi ikke finner ham snart. Hva er det vi venter på? Mors! Kom igjen da! Mors! Jeg gir opp. Velkommen til deres nye hjem. Men hva var i veien med våre gamle? De var befengt med barn. Men vi elsker jo barn. Ethvert barn vil elske sine leker i begynnelsen, men det er en lunefull kjærlighet som aldri varer. Vent et glass øyeblikk.
Jeg pleide å bo på de mislykkede lekesjøy helt til julenissen ga meg et nytt eget hjem. Det var den lykkeligste dagen i livet mitt. Ta meg tilbake. Min lille Sara trenger meg. Vær så snill, herr leketyv. Jeg vil også hjem. En lek er aldri helt lykkelig før den er blitt elsket av et barn. Sannheten er at barn alltid vil vokse fra deg. Og når de ikke har brukt for deg mer, stakkars deg, så slenger de det vekk som gårsdagens søppel. Ikke den lille jenta mi. Mimi! Troll i eske, tenk på hvor ensomt livet vil være når et barn ikke trenger deg mer. Men jeg vil alltid ta vare på deg. Vent litt grann. Jeg har lest om deg i avisen. Du er ikke vennen vår. Du er en skurk. Du tror jeg er ond og en fæl demon, for jeg stjeler leker nå. Men lukk ditt øre for det du hører. Det er løgn og barnestreker også. For de kan smigre deg en julekveld. Men vet du, de tenker jo kun på seg selv. Og de går ut og leker og lar deg bli her. Nei, de takker deg. De takker deg. Men jeg er en kjempekul fyr. Behandler ikke leker slik som barna gjør. Og selv om du ikke vil dra, stortyven, det er meg, vil ta hånd om deg. Og deg, og deg, og deg, og deg, og deg. En helt ny leke er stolt og glad. Og først så får han det så bra. Men snart vil barn la deg falle ned. Og puff, i søpla går det da. En brukket nese er det du får. Et hjul er vekk, og du får en sprekk. Og din lakk blir grå, du må hoste nå. Vil det? Bry dem tro? Men jeg er et skikkelig S. Behandler dere godt til jeg blir gul og blå. Og ja, jeg er full av finess. Står tyven, hvem da? Vil ta hånd om deg. Og deg. Jeg er en veldig fredelig type. Et hjerte som en nype. Min modus operandi er inspirert av Gandhi. Vær glad, for nå blir det så bra. Du blir jo aldri kastet eller byttet ut. Ja, det som jeg sier er sant. Stortyven, det er meg, vil ta hånd om deg. Og deg. Og deg. Og deg. Og deg. Åh, den forferdelige leketyven tok alle de deilige lekene mine. Jeg føler meg så ufabelaktig. Jeg er lei for at vi kom for sent, dronning Camilla. Ta det med ro. Vi skal fakke tyven. Og få alle lekene tilbake også. Deres siste håp var de mislykkede lekers øy. Kanskje. Ja, kanskje. Hadde de fortsatt en sjanse til å ta ham med sin egen medisin? Vi tror at leketyven vil slå til her neste gang, deres majestet. Men denne gangen skal vi vente på ham. Og vi skal gi den fæle rakkeren det han fortjener. Nei, Cornelius. Vi skal ikke engang prøve å stoppe ham. Rudolf har en plan. Ikke sant, Rudolf? Thank you.
ideen var at vi skulle kle oss ut som leker, Herman. Jeg er en seksårsjeksel. Er det mulig? Du er da en fryktelig stor leke. Beklager, men jeg kan ikke ta deg med. Du er for enorm. Lykke til, kjære kaninvenn. Stakkars Brumle. Han følte seg som et bortkommet barn i kjøpesenteret. Vel, et stort barn. Men selv om Brumler ikke er så lure, så er en husbrumle veldig trofast. Den forlatte snømannen visste at vennene hans trengte ham. På en eller annen måte måtte Brumle nå igjen luftskipet. Selvfølgelig er det viden kjent at Brumle synker veldig lett. Stakkars Brumle, han klarte det ikke. Ta det med ro, han når oss igjen. Sånne Brumle kommer alltid tilbake. Hvis det jeg tror er riktig, kommer leketyven til å føre oss rett til de forsvunne lekene. Og Rudolf, se på dem, man. De er i en slags transe. Leketyvens fløyte har vel en eller annen slags hokus pokus voodoo-kraft i seg. Ta det med ro, herr Drage. Vi har kommet for å redde deg. Inntrengere! Dere er ikke leker. Vi er julenissens venner. Og vi vil ha tilbake lekene hans. Overgi deg, ditt rakkepakk. Du er omringa. Er jeg? Synd du ikke kan bli her i julen. Du reddet meg! Jeg har lært meg å fly! Nå mister jeg snart taket! Jeg går ikke på den gamle triksen der.
Kvang! Sorry, kamerat! Det er litt... Ja, meg. Ser ut som det er ute med vår venn Cornelius. Eller er det? Nei. Vekk med labbene, din avskyelige snømann! Vi mister høyde. Prøv å redde lekene! Ai, ai, kapten! Vi har en avtale med leketyven! Kom igjen! Hæ? Få vekk det lyset! Rudolf, han er redd for lyset ditt! Fortsett å lyse! Hello!
leketyv. Jeg kjenner ikke betydningen av de ordene. Det betyr at du gir opp. Nå! Vi fikk ham nesten. Om jeg bare hadde hatt med noe reip. Kan du bruke tanntråd? Det kan jeg faktisk, tannmann. Med eller uten voks? Med. Mint eller kirsebær? Bare få den. Hopp opp, cowboy. På tide med litt reinstyrsrodeo. Yippie-i-o. Du får aldri tak i meg. Du skal aldri si aldri. Huffa meg. Bra jobbet alle sammen. Har du den minste anelse om hvilke problemer du har laget? La oss se hvem han egentlig er. Men i alle dager. Ikke bry dere om bamsen under frakken. Jeg er leketyven. Frykt meg. Bø! Men du er bare en teddybjørn på stylter. Er det ingen som er redd meg? Vær så snill. Åh, hva er vitsen? Se, han er skadet. Du har mistet mye fyllesmån. Jeg er en veldig gammel teddybjørn, julenisse. Og sømmene mine holder ikke så godt som de pleide. Så fyllet på leketøyslagret var ditt. Og de merkelige fotsporene var fra styltene. Men hvorfor vil en teddybjørn stjele leker? Ikke stjele, Rudolf. Redde. Du skjønner, egentlig heter jeg Herr Kosebamse. Min historie begynner for lenge, lenge siden. Da jeg var en bamse og pakket som gave, så ble jeg lagt under et tre. Da julaften kom og min beste venn fikk meg, hans helt første gave var det. Og sammen lekte vi dagen lang, han sov med meg tett i sin arm. Fortalte eventyr, sang en sang, og ja, for en nydelig tid, det var en gang. For Thomas, han vokste opp dag etter dag, han hadde ikke tid til sin venn. Jeg flyttet fra sengen til stolen til skapet, det var ikke lenge igjen. En pappeske ble mitt nye hjem, til dagen en søplemann kom. De kastet meg, ja de kastet meg, og uten en grunn eller ord fikk jeg min dom. Jeg husker ennå tiden med Thomas, jeg savner ham som en. Hvis bare jeg kunne vært der på ny, han var min beste venn. Og så ble jeg leketyven, så jeg kunne beskytte andre leker fra pappeskens evige mørke og søpplehavens opprivende ydmykelse. Åh, stakkars liten. Herr Kosebamse, selv om det er sant at mange barn vokser fra lekene sine, så vet jeg tilfeldigvis at gutten din har lett etter deg.
Er han? Helt sant? Jeg skal med glede ta deg med til han. Og jeg er sikker på at dronningen kan fikse de sømmene. God idé, Herman! Ja! Sølv og gull! Gull og sølv! Har du sett gull og sølv i sukkerhøysgrua mi? Nå kan vi åpne butikken! Hoi, hoi, hoi! Hoi, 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 hoi! Rudolf fløy herr Kosebamse til de utstøttes øy, hvor dronning Camilla tok seg av fornyingen hans personlig. Føler du deg bedre nå, kjære? Mye. Og hva med deg, bukken min? Vil du fortsatt ha fikset på nesen? Vel... Land! Jeg elsker nesa di. Og alt det andre også. Få vekk det lyset! Rudolf, han er redd for lyset ditt. Fortsett å lyse. Rudolf, du er rein så fin. Vil du lede sleden min? Jeg tror kanskje jeg beholder den nesa jeg har. Jeg liker den ikke alltid, men den og jeg hører vel egentlig sammen. Er du sint? Jeg vil ikke gjort noe om på deg, Rudo kjære. Du er fabelaktig akkurat som du er. Vel, kanskje Rudolf forstod at alt han ønsket seg var rett ved nesa hans hele tiden. Og der Kosebamse returnerte alle lekene, og alvene pakket ferdig julenissens slede, visste alle innerst inne at det skulle bli den beste julen noen gang. Julen blir det beste som hender. Den er det aller fineste vi kjenner. Ja, dette er den beste ting blant venner. Ingen blir som den i år. Alle får det fint, flott og herlig. Dette er en tid hvor man er ærlig. Alle mamma ønsker seg begjærlig. Kan du fronse i dag? Når alle sammen møtes rundt det store juletre, så skal vi finne frem dekor og pynte det og le. Julen blir det beste som hender. Den er det aller fineste vi kjenner. Ja, dette er den beste ting blant venner. Ingen blir som den i år. Alle ting blir glede og lykke. Både for de tynne og tykke. Du vil ikke la noen sorg få trekke, nå som nissen er på vei. Lekene var overalt til vi fikk samlet dem. Nå vet vi barnas ønsker, sånn at de kan få et hjem. Julen blir det beste som hender. Den er det aller fineste vi kjenner. Ja, dette er den beste ting blant venner. Ingen blir som den i år. Det blir det aller fineste jul vi kjenner. Og det mest fantastiske jul blant venner. La oss være jul med lys vi tenner. Den perfekte jul. Elsker gebbeset sitt. Bare send meg regninga, du. Nei, det spanderer jeg. God jul. Og skulle du ha sett, på dronning Camillas anmodning fikk Herman et spesielt besøk. Tannfeen. Joho. Alven Herman, tannlege. Ja, det er visst meg. Autorisert tannlege. Klar for et stevnemøte, Sukkertopp? Thomas mente aldri å kaste deg vekk. Han beholdt deg som en familiearv. Han er voksen nå, men med egne barn.
Dette er den lykkeligste dagen i mitt liv. Ha, ha, ha! God jul, alle sammen! Rudolf er rød på nesen, og når det er vind og sno, blir han så kald på nesen, så den lyser som en glo. Reinflokken ertet Rudolf, sa han var et snodig dyr. Hold deg på avstand, Rudolf, husk at dette kan ta fyr. Men en vakker julekveld kom nissefar og sa: Rudolf, du er rein for to, for din nese lyser jo. Og fra den dagen, Rudolf, julenissesleden drar, Rudolf er rød på nesen, viser vei for nissefar. Og fra den dagen, Rudolf, julenissesleden drar, Rudolf er rød på nesen, viser vei for Tannlegen. Nok skadefrohet nå! Gap ordentlig opp nå. Dette vil ikke gjøre vondt. Men